Havsau fra Bremanger. Her har vi oss en førsteklasses side, som vi skal lage noe godt med. Så har vi oss to store nå. Jeg tror jammen den kanskje 3 kilo. Bolt, som skal bresseres. Tar oss en ysterfilet. Bytter litt mindre filet. Lasje. Så har vi oss en kjempefin lammebringe. Perfekt.